Og velkommen til årets julekalender 2015. Den gamle nissen, han ble dessverre påkjørt av et reinsdyr. Så jeg er den nye nissen for i år. Vi begynner med dagens tilbud. Så er denne Hammerly Black Force 880 rifla. Normalpris på denne 1899. I dag kun 899. Du kan gjøre et kupp. Du, fantastisk luftrifla. Det er en veldig, veldig god pris. Så over til dagens konkurranse. I dag kan du faktisk vinne denne GFG 25 hagla. Hvis du klarer å svare rett på en enkelt spørsmål. Det er hvor mange runder tog jeg og spant rundt i ring før jeg introduserte dagens tilbud. Svar på det. Alternativene får du under her. God jul. Du ser oss hver dag i enten bildeform eller videoform. Alt. Kjør på. Woohoo!